Vi får vända åter till Galatiabrævið i det. Och när vi gör det så hade jag vi för att bia samman, be Herren om att ta henne bådskapen där och henne texten som vi får läsa där och göra en livande fyra och så skulle bia samman. Herre Jesus, tack för att jag fylls ut här något som otroligt spännande och underfullt. Och tack för att kjölt ta i tøyer tungar och torrar. Och det tidsest jag såg nog så harskt ut för framman. Så tack för att du gånger vi och sti för sti. Och du lätter under och tar vi det orska så väl mer. Och tack för att för det det ett förnöjelse att göra det här. Tack för att det inte vi nærkærsle av irritasjon at du gonger vi okon og vil ha okon skund okon eller truster av okon. Men vi tog noen kærleiks omfavnande armen så etja du okon. Jeg fylkjas vidt her. Og vi ber her om at vi kvørs her. Ikke bare sånn morgen til dere møte, men kvann det i viken, kvann morgen som vi vakna. Jeg vil be at her om at heka akkurat lov ut under hender og leie oss fram, og gjøre oss til ljós og til salt, her som vi kommer. Alt på okkar imiska måte, Herre. Takk til for kreativiteten som til skapende verset. Ikke bare i naturen, men eisen bare vi hitje at okken sjølven, hvordan imisk vi er. Og takk til for. Og hjelp okken å roma hessen imiskleikene, som vi standa sammen i einleika. Vi tog for eie at der gjør tutt navn. Vi ber her om at året i det, teksteren som vi får lese i Galatiabrævið skal være livande fyr i okken, og at du hjelper okken at heka imot avbjørnene, og eisene at heka imot sikningene som i til Norge. Og gjemmer visdom, gjemmer styrke, gjemmer kraft, eimleika, og dirve at hele ditt år, og skjerter, men vi tøyner kraft. Og Jesus navn. Amen. Hva det ringkasta en kan sige om en ekta en haunamann? Eller en gåan lokalan klakkryssing? Hva det ringkasta en kan sige om en habe fjeppare? Eller en eldhoan besekselsredare? Eller vi som kommer fra Esterøytene, en uerfara, eller en ordentlig vutsing. Hva det ringast at du kan sige om en halvgajan sambandsmann, eller en utnam tjåvaldismann? Eller hva det ringast at du kan sige om en baptist, eller lutheranere, eller pins? Nu det fullt av tanken i gongt. Tja tekken. Og Eva det negv vi kunne være sagt. Men et vet jeg vet. Og det at det ringaste som en kan gjøre ved en annen person å ryva ut det som han mest æren av. Ikke det? Det et ringaste. Og det som ännu verre det tar du så teker det samme personen, og saman ber den personen vid det som du veist at han heter allermest. Det ännu verre. Ta helt ordet knutja salten nere i svaret. Vel og virkelig. Så jeg tar regat du beintina bein, og du ryver i stoltleikan som vi heva og hjertan i vinn som vi glad for. Og hver skulle tro at ein den største godsmauer som nægant hever liva for at nøyta slukar mannagongter ryva ut det som ein mest æren av, og så samanbæra han vid det som to varst han heter allar mest. Det er Paulus. Paulus brente for kristen. De som kommet til trygg av Jesus Kristus skulle leva et liv i frelse.
Hva njóta frelsina som Herre Jesus hever givet dem. Og tøy var han ikke bensin fyrir. Faktisk leiande ut etter. Jeg ryva ui sjålsmuja vår religiøse skipaner tja lovlæreren som hadde smokt terra system i vår frelse og høtte av Galatiaman. Og i sånn teksten som for at hitje etter det, nøyder Paulus han framfor hotten at han fer faktisk inn av terra territorium, eller han fer inn av terra grunnvøtel, av terra heimabana, og visa dem, og ryva i systemet, og så las tega grunderleie undan dem, og terra ekne skipan, og religiøsitet. Det er det som Paulus for å gjøre i sin teksten. La oss slå opp på Galatiabrævið 4 kapittel. Vi er nå kommet til sørste parten av teologiske argumenten til Paulus ved vujande trygg for ena utanversk. For å komme til frelse, for å være frelst, for å være rettforskjørter. Lykka fra kapittel 1 hever Paulus, eller i kapittel 1 og kapittel 2 hever Paulus varst bæg seg sjálvan og eisen evangeliet fyrir dem avloven som var fra lovlæren. Og i kapittel 3 og 4 hever Paulus meira av en teologisk eller god frøysling grunderleg vust av rydgjødømme som ui til fullgjørda verskene som Jesus hever gjørst av Golgata krossen. Utan nøkker menneskeversk, alt det som Gud hever givet okkon fyrir at teppa så lovlærerne. Og Paulus fyrir enda hesa argumentasjonene vi simpelthen er at sluta høtti av dem. Det er det som han gjør i hesen teksten. Hesen teksten, hese versene i Nytestamentet vil jeg råkna mittelen bibellærer, mittelen til allar torrføreste versene er at utleggja i hele tiden. Det er utrolig trupel til at han ferer så undaligt på nekva måter. Og derfor jeg legger mest til tar vi lese teksten. Så la oss slå på 4 kapittel i Galatiabrævið, og vi får lese fra 21. verset og til endan av kapitlen, og jeg skal lese 1. vers i 5. kapitlet. Paulus talar, og så 24 han tar seg nå ved lovlærerne. Sier meg tid, som vil jeg være under lovene, høyre dit ikke lovene. Skriver jo at Abraham åtte 2 syner, en vid trælkvinnene, og en vid henne frelsekvinnene. Så når trælkvinnene født etter holden, så når henne frelsekvinnene her at måter etter løftene. Hette hever jo myndelige mersking. Toi hesar kvinner og sottmalen bøyer. Annar sottmalen av Sinai-fjallet, som fører bøten til trældom, til Hagar. Toi Hagar Sinai-fjall og Arabia, og sværer til Jerusalem og Nuer. Toi det i trældom ved bøten sin. Men Jerusalem og i omanfyrir, det frukt. Og det måer okkar. Toi skriver vær glad til hinn ofruktbæra som ikkje føyer. Skjer ui og råpa til som ikkje hever verster. Toi mong bøtten hina einslige kvinna, flere enn hennara som mann hever. Og vit, brøver, bøtten lyftesins, eins og Isakur, men en så til ferien han, og i føtter være etter holden, og la etter hånden, og i føtter være etter andan, så nå vi. Hva sier skriften? Rek ut trælkvinnene og sånn henne. Sånne trælkvinnene skal altså ikke arva sammen ved sine henne frelsekvinner. Så vi brøver, ikke bøten trælkvinnene, men henne frelsekvinner. Til frelse hever Kristus gjør noen frier, standet i faster, og let deg ikke atter letja under trældoms og. Måtte Herren signa sitt år. Det en underlig tekst å lese, ikke det?
Hvordan taklar man en sånn tekst som at her? Og maten som ofta ferdig etter slik teksten at uimynda mer. Og det som ferdig gjør i det for at uimynda mer at Paulus setter seg nyer og han i en samtale vi lovlærerne som i Galatia, samtidig som suttje fire mer samkommende sitt lusta. Så det fire kom. Paulus, vi lovlæreren her framme, og samkomman sitter og hikker tog som fer fram. Noen av såleis har vi hukset mer at dette ganger fire seg, selv om vi vet at det ikke var akkurat såleis, at det er jo et brev som han sendte, så tar jeg å lese det. Men det så umyndigt som vi har. Og det som jeg får gjøre nå, det for at akkurat som at omskriva denne teksten, først til en samtale i middelen Paulus og lovlærerne, og så får jeg si noen ting om hva jeg sutje i denne teksten. Er det vi på det? Så teksten bytter opp i tredje parsen, kan man godt si. Den første parsen den søvlige bakgrunden som han gjør. Han tar seg jo om Abraham og Isak og Hagar og Ishmael og så videre. Og så han fer atter til gamle testamentet. Han tar seg om tydningen av å kjenne søvnene kan vi komme fram for å kunne argumentere det som man skal gjøre i det. Det søvlige. Så gjerne teker han, jeg kaller det for omvenda myndatalen. Til det han teker hese mynden, eller han teker så søvnene som han vil søva, men gjør det til en myndatale og dreier ut en høtte. Til det neste som han gjør. Og så gjerne til tre parsen, og til det sørste versene, en personlig kattel til Galatimen, hva jeg sier nå, hva halda tid, vil jeg tid börjas för frälsen till det som han så la suchi hände här texten som är färdig jöknon med det. Så Paulus säger till lovlärare till hosa om tydningen att halda Moselov. Det är en sån vers. Till hosa om tydningen att halda Moselov, men känna det how did det lise alla 5 Moseböknar. Och tar svära jo själva det har det. Så säger Paulus, ja men så känner det sövna om Abraham och Sara och Isak och Hagar och Ishmael och tar sig själva det känner vi det. Till vidare är det så god lovar jag Abraham och Sara att even naturligt outcome. De var gammel. De kunde inte få bøtene sig själva, men god lovar i dem att få det outcome och tar sig själva det känner vi sövna om det. Och det känner jag sövna om hur Abraham och Sara hade vantryck och tog och tingen i egna händer. Så det klarar vi inte att bygga ett gode och tar sig ja, det gör det inte. Och så känner det där avledningarna är av att Hagar och Ishmael kommer in i myndena och faktiskt lägger allt. Ja, det var den där, så förfärligt. Ja, det är svårt. Så säger Paulus framvis, men det vidare sjåvande att hovast Abraham och Sara var vantryckven, så helt god sina lyfter om avkomme som han har lovat dem. Och då säger ja, det var fantastiskt, det är gott att lycka helt till lyfter. För det är inte gott. Och Isak lyfter sådana var fötter. Ja, han var fötter. Och till vidare är götarnas. Där är det avkom. Sara. Och eisen Isaks. Og jötarna frälser till god hever utvalt jötarna till att vara sitt folk. Och då säger jag, halleluja! Yes! Vi är Guds folk. Och det vidare eisne hettningarna. Arabarna. Teir avkom Hagar og Ishmaels.
og tar træler. Og tar svære, sjølvande vidt av det. Og sjølvande det til. Det som Paulus har gjort her til, til at han har fengt her ahoa. Han har fengt her ahoa at identifisere seg vi ser og tar lusta nu fullkomliga etter honom. Tar vilja faktisk høyre meir. Og nu for Paulus jeg sier, ok, la meg fortelle deg en søve utfra oss ned. En myndatal utfra oss ned. Det som han får gjøre at han teker disse myndene og han nu for å dreie han høtte. Nå er det framvis Paulus som taler. Kan jeg fortelle deg om en myndatal? Om det her som vi nu er blevet samtidig om. Vi er samtidig om det som vi har sagt Ara. Ja, det er vi samtidig om. La meg nå lykke vendelsen her til en myndatal. Og ta sier, hva mener det vi? Jo, Hagar og Sara er mynter av tveimon sottmalen som God har gjort. Et er den gamle sottmalen, og et kallar vi for den nudja sottmalen. Og ta sier, hva mener det vi? Jo, la meg lukke forklare hva det er. Annar sottmalen, det er en sottmalen som var gjort av Sinai-fjallet, og han spyrer, hva sottmalen var gjort av Sinai-fjallet? Og der sier jeg, sjølvande sottmalen vi Moses, okkara sottmalen. Og Paulus sier ja. Men vet du hva? Tannsottmalen er mynd av Hagar. Som fører til trældom. Og det er tid. Og vet du hva? Sinai er i Arabia, som er utanfor til lova i landet som God lova i avkomnen å flyta inn i. Og sottmannen som God gjør ved Moses i Arabia er faktisk å lukna ved Jerusalem som nu er som tidsstyra. Og Jerusalem som tidsstyra er så underdukt av lovlærde at alt som lever her undertykker at truste er og træler og ikke frels. Så det Paulus gjør. Han har pura åpnet der og så smekker han teimen fremme nå. Det er faktisk det som Paulus gjør i sånne her teksten. Han ryver grunderleie undan dem, og han ryver inn av merk for å rista ut her som det velja standa fire. Men så er Paulus gjør det som er enn verre. Og det er til at han fyrir at jeg ser meg bare at her vi det som tar heta allermest. Vi Sar og Isak. Han sier at hinsottmalen, nudgesottmalen, er mynda Sare og Isak. Og det er å lukne ved et nytt Jerusalem, et himmelst Jerusalem. Et Jerusalem her som Jesus Kristus er han som sitter og hasaden og leier sitt folk inn i frelse. Og bøtten Sara og avkom Isaks er å ikke jøter, altså blåjøter. Avkom Sara og Isaks er og jøter og hedninger som har tro av Jesus Kristus. De er lyftesbøtene som er født ved en nødkjære, even naturlig erføying, som gjør dem en nytt liv at livet og i frelse. Det er det som Paulus gjør i teksten. Han vender øtlene høtte, og essensen av det som Paulus sier er dette. De som gjør krav på god grunn og naturlig erføying er avkom Hagars og Ismaels, og de halder av at være trælers. Men de som kommer til god ved trygg av Jesus Kristus er avkom Sara og Isaks og eier Guds lyfte om frelse. Og såleis hever
Paulus vent öllum av høyt. Det er ringa som kan gjøre meg en jøta. Nå husker man en jøta som jøte av blåa. Enn og i det å si vi han at du soner Hagar og Ishmaels. Det å si vi en jøta at du en arabe. Og vi kjenner til strøye som har vært lyga fra Isak og Ishmael og i middelen jøter og araberer. Men Paulus gjør til at han venter hesten høtte. Og til en utrolig rannsakende sannleggje og i hesten her, som jøder må hukse om ved det. Og det er god utvilder ångan etter tar et blå rase. Han utvilder bære folk etter tar et trygg. Jøderne er det, her var ikke lyfte fra god til om at her er særskilt folk, og at her tryggva av Jesus Kristus. Ikke. Det er det som Paulus sier her beint. Lyga mykje hver du er, lyga mykje hver bakgrunn du hever, det er bare en vever til god, og det er trygg av Jesus Kristus. Og de som kommer til trygg av Jesus Kristus får alle de lyftene og de signingene som god ønsker utøysa iver sitt folk. Er det jøde eller er det hetninger? Og det er høyre til et nytt folk som lever i trygg, som tror at det lyften som god til vi giver, og opplever en even naturlig føying i sin liv, som bare kan gjøres ved andre gods, og ikke av holdt. De som er født av andanen, sier Paulus, er de som får lyfte. Vi vet at Paulus var rettlige herrer, vi tar religiøse leierne. Han var ikke bensje for å være utrolig beinrætjen. Men vi tykker det mer hvis jeg sier at Jesus var enda verre. Jesus, vi tok så ofte om Jesus som den milda og einmjuke personen som gikk rundt og gjør det vel i måte i ødlen. Og det gjør det nesten. Men lykka så einmjuker og milder som Jesus var vi til hjertebrottene og til nye bøkter og til hjelpersleisen. Lykka så herrer og edfinningar samer var Jesus vi de stolte og de religiøse leierne som heldigvis ikke har bruk for gode og som eisen hadde tidsen den sanna jødadommen og forskruvan seg sjølven til vinning og til makt i hver menneske. Det var det som Jesus fanns det. Jesus fanns ikke at sjølven jødadommen, han var en jøde, men han fanns det at vi forskruva i jødadommen som lovlaren hadde gjort til sin egna vinning og leggja om en iver ånder. Han gjør det ikke døme om Jesus. Han forteller Jesus til en sikkvande jøder, og han sier så i Johannes 8, «Vera tid i året munnen til det sånne lærerfenomener, og til skulle skilja sannleikan, og sannleiken skal gjera tikkun frier. Men så kommer några lovlärare, så kommer några religiösa jøder. Och där säger så Jesus, vi är att Abrahams, och vi har aldrig varit träler någras mans. Hur kan du ta säga, tid skulle vara frier, färger åkara Abraham. Jesus svarar att vår tid bötten Abrahams, så gör det verska Abrahams. Men nu ligger tid mer etter lyvenen, og slukt gjør det Abraham ikke. Her så vi han, vi er ikke føtter i håret. Jeg peker det til han, Marie og alt det. Vi er ikke føtter i håret. Vi er en feir, og det er god. Og så svarer Jesus den natter, nei, tid er en feir. Tid er en feir, og til djevelen. Så det er gjøre det som hånden lister. Jesus herrer, sannlig. Han sier til halde det kan være godsbøden, men til det er djevelen, og ikke religiøsiteten, og maten til livet, det er godsdyrskan på ham. Hine, føler ditt. Kristendommer er iverhøver ikke bare fetter.
Paulus demonstrerer det her utrolig. Og vi har bruk for tog i akkurat landet. Jeg vil ikke bare genga rundt som kristen og halda vi skal bare være så utrolig fitt og alt det der. Vi først har bruk for å velge nekla fast. Paulus kommer så, nå så ikke fire mer i teksten om at Paulus vender seg til hese folkene som sitter her beint. Og han sier, så gjør det, hva vel hender her beint? Tid frälsmänniskor, tid kommet til trygg av Jesus Kristus. Tid har finnet lyftene iver til hva lov som Gud gav Abraham og Sara og tjokken Isak. Så sier han, vet du, det er ikke det her til dere. Lad dere lov som det feres fram ved Kristus være en gledesång. Og det er vers 22. Du skriver nu så ikke Paulus firmer tåsa ved samkomna, vær glad til hun ofruktbæra som ikke føyer, skjer ui og råpa til som ikke verster, til mange bøtten henne enslige kvinner, flere enn henne som hever mann, og han citerer her fra Isaias 4, vers 1, som en sanger om vånen av en som ikke heier negra vån for løyven, peker at til svare, men som fikk Guds løfter iver sitt løyv, iver naturliga, og tog kan hon synja sin lovsang til Herren. Og en og hver okkara som født av nudgen, iver naturlig av gode, kjennes av hesson, at okkara lovsanger kan være, at som ikke heier, som vær ofruktbærer, kan nu synja om det som Herren har gjørst om en liv. Men så sier han videre, til kunne synja gledesang hoast at det eisne være mågångt ut til livet som tryggvande, til vers 22. Men eins til ferien og han og i føtter være etter holden og la etter hånden og i føtter være etter andan, så nu vi. Her sier Paulus at det til en hending og i mittelen Ishmael og Isak, hver Ishmael gjør det seg inna Isak, og det førte til at Hagar og Ishmael var sendt bort. Og så sier Paulus eisende at det for alltid oppleve at de som religiøs og de som haldes vite alt og eie alt for det gjør seg inn av tekken og til en parstjern løyven. Men så sier han hvor gjør det men i ødelen tog kunne du njåta arven som tikkere til vers 30. Hva sier skriften? Reg ut selvkvinnen og sånne henne. Sånne selvkvinnen skal alls ikke arva sammen ved sine henne frelse kvinner. Og her skriver Paulus at til arven som han så ofte har nevnt i sånne kapitlen. Arven om å trakke inn i frelse. Arven inn i at trakke inn i alle de sikninger som Gud øyser inn i vår okkara liv. Og så sier han i vers 31. Men tid eierne arbeid. Og det til at de tager frelse til dere. Vers 31. Så tid brøver. Tid ikke bøten til kvinner. Men henne frelse kvinner. Det ikke det til dere. Og så sier han, arbeiden tog ikke til kunne Hendan. Til frelse hever Kristus gjørst og kom fruer. Stande tog faster. Det ikke arbeidene av oss nere. Og led dere ikke at du ledger under trældoms og. Det er det som Paulus sier. Jeg halde at Jesus og Paulus lærer oss at okkar herra så bardeir, som vi menn kan oppleva i okkar kristna livet, ikke vi Guds avnoktarar, eller kritikarar og skeptisk mennesker. Okkar største avbjørngar, okkar største bardeir ofta vi folk, som kallar seg kristen, men smøya sånne egne lover, er smøtje i vår ånder, til det halde er god skylda til min neka, at det fyre at det er gode versk. Derfor har alltid vært hei som vil smutja sånne lover og meningar ned i høtte av øren. Derfor har alltid vært hei som heta nøyene til det halde hun er årettvis. Derfor har alltid vært hei som heta frelse til det halde at det er så vandamykje.
Derfor er alltid vært de som vil brøyde under hvis hun lover samføringen til det halde at hine ikke er noe andalig. Og derfor er alltid vært de som får finnast at øren tog de øvende øren til det andalige arv. Og hvor store tørver er ikke av mannen og kvinnen, som har så mye innlidig inne i skriften der, og som fylger så mye nær ved Jesus, som er så mye fyllt av hele andan, at de tårer å være som Paulus, og at de tårer å være som Jesus, at teppa lovlærere, og ryva ut her skipene som er bygd der, alle sammen om oss, og tårer å fære inn at han grunnvøtlen, og rykker han undan øren. Og hvor store tørver er ikke teimen, som tårer at trakke inn og boa hva frælsi er. Frælsi er vera løster fra stoltleika, løster fra fordommen, skam, ensamme, ringom vennen, øtta, havesjuke, hatre, sjálv er noktan, og öllus tingene er å sette det frigjør fra öllum tøy som heilig ande kan gjøre i okra løyve, ta vi trakke inn i det frelse. Men eisene er tåre at ta seg om frelse og at liva frelse, og i tøy at det tåre er firekjela. Øren. Og i tøy at det tåre å innskje at njóta løyve. At elska ånder, at flenna, at tjena god, at djeva, at undrast i det vekra som er suttje. Jeg bruker tøy sammen med god. Jeg sier øren fra hvordan god kan leie ånder inn og i frelse, og eisne jeg kunne, og at tåre. Jeg sier nei til det ringa, og jeg sier ja til det gode. Det er frelse. Og det som Paulus gjør nå vujare i sin teksten, til han sier, nå har vi vust tekken, og hva det sanne evangeliet er. Jeg har slitt i hødde av lovlæreren, jeg har tept der. Hvordan skal vi så liva? Hvordan skal vi så liva det kristne livet? Hvis det er Jesus pluss ikke annet til rettforskjering, men vi eier å gjøre versk, og vi eier å være aktive, og vi eier å være involvere. Hvordan ser det her så ut? Da jeg sier Jesus pluss ikke annet, men så allikevel Jesus pluss god versk. Hvordan ser det her ut? Og så sier Paulus, la meg skrive et flere kapitler rett. 5. og 6. kapittel om hvordan det her livet ser ut. Og derfor vil jeg bruke resten av årene på. Jeg tar sånn. Så be sammen. Herre Jesus, takk for det, hvordan underfullt det er å fylses vidt her. Takk for Paulus som tørte å trakke inn og fortjente territorium og å ta barden opp. Vi husker ofte kanskje at barden er ikke vi holder blå som det år sier og det passer. Han er vi valden i tikkene i himmelrummen. Og så halder vi til et tema ombo av de som er Guds avnoktande og heter kristendom, så vi er det. Og hvordan jeg ivrasker er det ikke mennkene, at det er akkurat her at det er mest religiøst. Og det blir her om at vi skulle være folk som først og fremst hittar inn i akkurat egna liv og spyrja okken kjølspørningen. Røyna vi det at smutja akkurat meningar river hatt i øren og nøye ånder til å være som vid. Halda vid at okkar versk er så mye god at du er imponeret av at heimen, at du teker mot råkken. Jesus bjerg okken fra at fettla og i så må frestingar som vi halda vi bergast mot. Og det er så nevnt. Og tar vi gjerra det her, så har bjerg okken beina ved. Og at trakk inn at det er frelse, at trakk inn at det er det her, at det som du gjør det er godt nok. Færre var nøkter ved det. Og hjelp okken at lære og få egen og fyrre hvordan vi så livet okker andalige liv. Ikke lovarversk, men hvordan vi utfører rettvisesversk.
Ikke lovar vers grunda av øtta, men rettvisens vers grunda av karlæga og av forhold ved det. Hjelp oss, Herre, som einsaklingar og som samkomma, at livet akkurat liv vel. Og i Jesus navn. Amen.